Hail Shaman, the dumb Minecraft. En 1.4.2. Nå skal vi lage med en ny verden. Nå skal jeg hette Sigurd. Og siden FG. Sånn her. Og nå må vi vente litt grann. Nå må bare lade seg fortsatt. Nå må vi vente litt til. Sånn ja. Oi. Sånn. Der den siste. Stein pickaxe, træøks, brød, en træøks til, en hakke av træ, tre slik, og tre træ, og så har jeg bare hugget en kiste her, og jeg vet ikke til, så har jeg med meg tors, så har jeg med meg litt fakkel da, ok sånn. Ok, la oss lage en crafting table. Sånn her. Lager oss en H. Ok. Sånn, ja. Hette på denne kista. Hette den tors der. Og ha det!